Up first. Ja, Jenny. Richtig. Richtig, Tony. Oh, gut. Ich genau zu dir, Jan. Ja. Hey, Tony. Ah, Julia. Så, modlæn. Modlæn. Se på de fingre. Njet. Det er sånn at jeg har så lite jobb. Wow. Åsne, du er bedre. Det var ikke jeg som satt opp sitt lenge, da. Ja, jeg er bedre, Medlen. Ja. Esko! Jette! Jenny! Nej. Yes, man. Åh, snæ! Fint. Det er du godt, at være snakket. Ja. Yes. Okay. Ja. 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 Op så. Ja, tak.